Reindrift er et viktig ansvarsområde for næringskomiteen. Det er også derfor det er et tema som komiteen stadig har oppe til behandling. En av grunnene er nok at reindrift etter den norske modellen er forholdsvis komplisert, og at reindriften har en spesiell plass i norsk lovverk. Det viser også komitéinnstillingen som spriker både i merknader og forslag. En del av bildet er også at vi med frydefull forventning ser frem til den varslede landbruksmeldingen, der statsråden varsler at reindriften får behørig plass, omtale og behandling. Det kan også nevnes at de rødgrønne merknadene i lit til statsråden forventer at reindriften nå skal bli mer bærekraftig, både økologisk, økonomisk og kulturelt. Et etter min mening ganske så fantastisk spennende bilde. For øvrig forutsetter jeg at de andre partiene redegjør for sine merknader og eventuelle forslag i saken. I reindriftsloven innledes det med å stille følgende krav til reindriften. Reindriften skal drives både økologisk, økonomisk og ikke minst kulturelt bærekraftig. Hva som menes med økologisk bærekraftig er hyppig oppe i den offentlige debatten. Begrepet rommer både hensynet til dyrehelsa og hensynet til faunaen. Det innbefatter driftsstørrelser, driftsformer og driftsmidler. Selv om det er komplisert, ser det ut for at man kanskje de senere år har klart å stanse ut en form for definisjon i alle fall, som flere kan enes om. Dette vil etter hvert være til stor hjelp. Det andre begrepet, økonomisk bærekraft i en så gjennomregulert næring som reindriften, er etter min mening feil bruk av begrepet. Næringslivets vanlige økonomiske virkemidler som investeringsfond, avgiftsfritak for driftsmidler og avskrivninger har man kuttet helt ut. I stedet baker man alt inn i reindriftsavtalen. Når man i tillegg ved hjelp av samme avtale kutter alle elementene som kunne gjort næringen markedsrettet, er det å bruke et begrep som økonomisk bærekraftig nesten å regne for et spill for galleriet. Det siste kravet til næringen er at den skal være kulturell bærekraftig. Her er det mange, meg inkludert, som sliter med hva man skal legge i dette begrepet. Som sagt forventer de rødgrønne ikke bare kulturell bærekraft, men mer kulturell bærekraft etter at den nye landbruksmeldingen er lagt frem. Bruk av slike begreper uten klart å fortelle hva som ligger i dem, vanskeliggjør en fornuftig debatt. Jeg ser derfor frem til at statsråden eller representanter fra flertallet kan opplyse meg om hva de legger i begrepet. Høyre ser med betinget forventning frem til den varslede landbruksmeldingen. Og likevel mener vi at det å se helhetlig på reindriften er så viktig at vi ikke vil støtte forslaget fra Frp, men foreslår at det vedlegges protokoll.